Nå skulle altså i forening ut og stokke det for tveit. Jeg og Stava og han synes det var greit. Og så satt vi her i feppen mens han kjørte rundt oss i. Og tattle vår og slapp vi nok så fort på glien. Holk de steg på noen jekker med tre en stille ting. Nei, vi har det sånn når vi er kopp til svinn. Stokka nere med blei passert, men hva dunder gjorde det? Og vi var midt i ei oppskrift, og Gustava kom til seg. Jeg synes bussen går en leie vei. La han kjøre, sa jeg rolig. Jeg har vært på Stokka før. Jeg har rukt opp her enn en busskjører. Bussen kjørte, og han kjørte. Alt var koselig og godt. Vi fikk klarlagt at fru Nilsen skal skått. Tøyt i steipo, noen gjenker. Turen var på en rapp. Vi betalte oss sjåføren hans. Takk! Og det er sykt.